Oi, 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 oi. Nå brekker det fælt i kvist der. Hæ? Er det gøy? Hest! Se oss. Nå piller han opp den siste. Hvor fort går den? 58. Er det gøy? Skal du prøve nå? Ikke her. Skal du prøve nå? Ikke her! Ikke? Ja, en liten tur. Ok, en liten tur. Får jeg lov å kjøre på veien oppå? På veien, nei. Å nei. Ikke der. Ikke hjem igjen.